Artsobservasjoner har eksistert i mange år, og har bør også være kjent for ganske mange. Spesielt dem som er ivrige på å rapportere inn funn av arter og så videre. Nå kommer det et artsobs i ny drakt snart, og det skal vi snakke med deg om. Ari Lindgård, du er altså seksjonsleder i Artsdatabanken, og aller først litt om deg. Du er seksjonsleder for hva? Seksjonsleder for en seksjon som heter for kart og naturmangfold, som ja, har ansvaret blant annet for alle de kartsystemene og de digitale systemene rundt det i Artsdatabanken. Hva innebærer, eller hva slags funksjoner ligger i din seksjon? Ja, det er jo de karttjenestene som artskart, NINN-kart, økologisk grunnkart og artsobservasjoner som rapporteringssystem, og også den systemet som heter for Natur i Norge, NIN, som også sorterer under meg da. Ja. Og det kommer jo også etter hvert i en notatert versjon, men det skal vi ikke snakke om i dag. Vi må holde oss til et tema i slengen. Og før vi går inn på endringene i artsobs, som vi gjerne kaller det her på huset i alle fall, aller først for dem som ikke kjenner til det fra før, hva er egentlig artsobservasjoner? Ja, det er jo et nettbasert rapporteringssystem for arter. Folk som finner arter og registrerer arter i naturen, kan jeg gå inn på det her artsobs-systemet vårt og rapportere der. Og det er jo et system som er åpent for alle til å rapportere, registrere seg og rapportere det de finner i naturen. Det betyr altså meg og hvem som helst uten biologisk utdanning? Ja, så fremt at du mener at du klarer å, du vet hva slags art det er snakk om. Mm. Det er en forutsetning da, at du må Du mener at du har vet hva slags art det her er, du vet hvor du er, og kan du sette funnet på et kart, markere det på et kart og rapportere. Da vil det gå inn i systemet. Ja. Vi har jo verktøy for å kunne hjelpe deg med å finne ut hvilken art du har funnet, for eksempel artsoraklet og en høg med såkalte nøkler som eksisterer på våre nettsider. Men hvis jeg tror at jeg kanskje har funnet noe som er interessant, da, altså noe som er litt uvanlig, eller plassering av det uvanlig og så videre, det er hjelp å få også. Ja, vi har jo et supportsystem som i samarbeid med de frivillige organisasjonene, som disse biologorganisasjonene som er veldig aktiv på det her området, om det er fugler, om det er planter eller det slike, så får du jo hjelp hvis du synes det er vanskelig å rapportere eller et eller annet som du lurer på. Så er det et supportsystem også. Og så er det selvfølgelig også maskert, det er mange ting som du kan støtte deg på også utenfor Artsdatabanken, som spør en biolog og den type ting. Men i hvert fall når du har kommet så langt at du er sånn rimelig sikker på at nå vet jeg hva slags art det her er, og nå kan jeg høres leggen inn, og da får du til det. Ja. Og hvis noen sier at de har sett en moskus i Østfold, så vil det også da, det vil dukke opp noen inne i systemet her som prøver å validere, eller? Ja, det er jo det er flere former kanskje som mekanismer da, som slår inn. Det ene er jo det formelle, at vi har en valideringssystem, hvor da skal vi si eksperter går inn og sjekker ut dokumentasjon, hvis det er noe helt rart, eller noe veldig sjeldent, eller en truet art, så slår det inn en slags valideringsmekanisme, det er et system da, som kvalitetssjekke, og da kan jeg at du får noen sånne kontrollspørsmål, har du bildene i moskusen, eller noe sånt. Men så er det også en litt sånn, skal vi si, en uformell kvalitetskontroll, for det er et åpent system, sånn at andre ser også hva du rapporterer, og det, vi ser at det oppstår ganske mye sånn dialoger mellom rapportører, om, ja, er du helt sikker på det her, det var veldig rart, eller kanskje det var en moskus, om det var i Østfold, altså, men hvis det var en i Røros, så kan det hende at ja, men den er flere som har sett, og sånn og sånn, så det er jo også en del dialog som skjer mellom rapportørene, som ikke vi styrer da, som også er med på liksom å guide folk i riktig retning. Så det er litt interessant. Ja, veldig. Og det her blir jo da folkeforskning i sin, skulle si, reneste form. Absolutt, absolutt. Så det er en måte å få mye data inn og få en del diskusjon rundt dataen som kommer inn. Så da når man har
forhåpentligvis, eller så skjedde en moskris I Østfold, eller kanskje noe mer naturlig, eller mer sannsynlig enn det, så kan man rapportere det inn ved hjelp av systemet artsobservasjoner. Det åpent for alle. Man lager seg en bruker, og så det mulig å svare på noen vil kanskje si en haug med spørsmål, men I hvert fall noen spørsmål som må besvares, og så rapporterer man inn. Ja. Hva skjer så med det funnet da, du har rapportert inn? Ja, da kommer du jo inn I den store, skulle si, databasen vår, da, at det blir lagret der, og eventuelt kvalitetssjekket hvis det noe veldig spesielt, men det går jo inn I et nasjonalt system, og det blir også en nasjonal datastrøm som gjør at også det blir tilgjengelig på andre karttjenester, sånn som vår egen karttjeneste som heter Artskart, som viser da kart over alle arter I Norge. Så da kan også de, skal vi si, amatørens bidrag altså komme inn I en større kontekst. Så det jo litt fascinerende at det her inngår det en større helhet. Da. Mm. Og det her kunnskapen og data, altså den store dataen, blir brukt? Blir brukt, altså hvert år så kommer det inn over 2 millioner funn gjennom Artsobs, som helt utrolig tilfangs av data. Det ikke noe større tilfangs av data innenfor naturmangfoldområdet enn det her. Så det ganske formidabelt egentlig, og vi har ikke sett for oss en så stor interesse og volym på det når vi startet det her for over 10 år siden. Så det her jo en suksesshistorie, og det viser jo at det stor interesse fra skal vi si, den interesserte allmennhet I å bidra og rapportere. Og så fungerer det selvfølgelig også som en feltdagbok for dem som naturinteressert. De kan holde statistikk over det de registrerer selv, og det en del funksjonalitet som støtter det. Da. Mm. Så det også det veldig mye interesse rundt, og ikke minst dele observasjoner med likesinnede, selv om de kanskje bor på andre deler av landet. Ja, fordi selv om det mange brukere I systemet her, så mange som har registrert seg en gang og rapporterer noe nå og da, så det noen som veldig ivrig. Absolutt, absolutt. Skal ikke underslå at altså, det litt konkurranse innimellom noen av de her miljøene, at de synes det her veldig artig å ha bare den som har mest observasjoner I et fylke, for eksempel, eller I en kommune. Så det jo mye sånn, skal vi si, stimuli da, til liksom å rapportere mer og liksom også, og de ser kanskje at det har vært rapportert noen spennende arter I et område, og så får de lyst til å dra dit selv og rapportere det samme. Så det jo en slags, hva kaller jeg, en slags sånn community det her også, som litt interessant. Mm, absolutt. Så det jo en konkurranse, da, I så fall med veldig positivt utfall da, for både samfunnet og datatilfanget, og da det jo også viktig da, at man har det her kontrollpunktene hvis det skal komme inn rapporter som har stor betydning eller kan ha stor effekt eller veldig usannsynlig og så videre. Ja. Nei, så det, at vi har en sånn kvalitetsmekanisme I systemet I samarbeid med våre partnere I organisasjonene og ekspertene der, det jo en slags en sånn forsikring da, I forhold til at dataen som kommer ut av det her kan ettergås da. Mm. Jeg vil anbefale for dem som ikke har vært og kikket på artsobservasjoner før, en av de tingene som blåste meg litt av banen da jeg startet jobb her I Artsdatabanken, var å gå inn på nettsida artsobservasjoner.no. Du finner også lenka dit fra Artsdatabankens sida. Og da har du på første sida der et norgeskart med et mer eller mindre live-tall som viser hvor mange observasjoner har kommet inn for hvert fylke I dag. Og da kan man bli litt sjokkert, for det altså på slutten av dagen I hvert fall oppi hundrevis fra hvert fylke. Bare I dag. Så det er en strøm av data inn her som rett og slett I ordets rette forstand utrolig nesten hvis du ikke kjenner til det fra før. Ja, det helt formidabelt. Ja. Og da vi kommet dit altså, til at nå sier du cirka 10 år siden man startet å lage artsobservasjoner. Det et kan du si, raffinert system, eller altså det er mange datapunkter hvis du er en svært dyktig, jeg vil nesten si profesjonell observatør og også rapportør, så vil du kunne fylle inn veldig mange datapunkter om den observasjonen du har hatt. Men du ikke nødt til å fylle inn alle feltene her. Du kan fylle inn kun det du må, for eksempel.
så vil det kanskje være litt overveldende for en nybegynner, og kanskje til og med for lite for en profesjonell. Det er en lang skala her. Dette er noen av utfordringene man har prøvd å ta tak i når man nå lager det nye artsobservasjoner. Ja, ja det vi ser at for en del brukere så er brukerterskelen litt høy, for at det er liksom det er veldig mange, du får presentert veldig mange, skal vi si, parametre på en gang. Og det kan jo virke litt overveldende og litt skremmende. Så det å få til, skal vi si, en nivellering da, av rapporteringen, så at du kan få en enkel rapportering, og du kan få en mer avansert rapportering av det vi har i dag. Og så kan du også få en del mer skreddersøm, kanskje også for en del som ønsker å bruke dette enda mer profesjonelle behov. Da. Så det å tilfredsstille og få, skal vi si, sortert brukertersklene her i forhold til de ulike brukerne, det er jo det som er utfordringen nå. Da. Å prøve å lage noe som åpner det her og gjør det enklere for flere. Og så ser vi også at det å få til bedre funksjonalitet på mobile enheter, så du kan gjøre rapporteringer, gjøre ting der og da, når du står ute i skogen eller på fjellet, vil, skal vi si, også være med på å gjøre det enklere for flere. For nå er det liksom at selv om vi har også prøvd med mobile tilpasninger eller løsninger tidligere også, så ser vi at det mesteparten av den, skal vi si, gode funksjonaliteten er liksom, må du ta med hjem og på en PC. Og det gjør det litt tungvint i dag, hvor alt foregår, eller veldig mye foregår på mobile enheter. Så det blir liksom også en terskel det da, at det ikke er optimalisert for mobile enheter. Så det er jo ting vi ser på nå, sammen med liksom at ting skal kunne også være i en enda bedre, skal du si, brukeropplevelse. For det er jo et offentlig system som skal tilfredsstille en del krav i forhold til universell utforming og den type ting. Så det er mange ting vi må prøve liksom å ordne opp i denne nye versjonen. Da. Og det her har man holdt på med i studien allerede. Altså, for alle som har forsøkt å utvikle nye nettsider eller nye nettjenester, det er jo mer enn bare nettside, så vet man at både med brukertesting og frem og tilbake og såkalt agile prosesser, eller sånne fleksible prosesser, eksterne leverandører og så videre, så er det å si at det klokkeslettet, den datoen blir vi ferdig, er litt vanskelig. Men hvis vi kan anslå noe røffelig, altså første eller andre halvår, når? Ja, altså vi jobber jo mot å kanskje ha noen prototyper som kan vi begynne å kjøre testing på mot sommeren. Da. Det er jo også i sommerhalvåret at skal vi si, aktiviteten er størst, på, ja. Naturlig nok. Ja. Folk er ute, og det er mange arter å få med seg, så at vi har noe som vi kan begynne å få ut i brukertest og i noen prototyper mot sommeren, det er det som er planen. Så får vi se hvor mye og hvor bra det er til da. Men så langt så ser det veldig lovende ut da. Ja. Når, hva skal vi si, nye artsobs, det vil fortsatt hetende artsobs da, og ikke nye artsobs, men altså, skjer man for seg, eller har du tro på at man får noe, får man flere observasjoner, eller får man annerledes observasjoner, eller får man bedre spredning på observasjonene? Har du noe, kan du spå noe om det? Ja, det blir jo litt spådommer, men en enklere rapportering vil åpne artsobs for flere. Flere amatører vil kunne bidra med mer. Så ser vi jo det at det er jo en slagside på rapportering av fugler. Og det er flere grunner til det, men det er i hvert fall sterke tradisjoner for å rapportere i fuglemiljøene, og både å rapportere og dele det du ser blant de fugleinteresserte. Det er lange, lange tradisjoner for det, og Artsobs har liksom blitt veldig, skal vi si, en god plattform for det. Men vi ser jo at vi ønsker å få også litt flere, skal vi si, artsgrupper inn enn bare fugler, altså mer planter, mer insekter, som det er relativt sett færre av i artsobs, men det er jo større artsgrupper sånn, i mengde arter. Så her er det litt sånn slagside som vi ønsker kanskje å prøve å
gjøre det litt enklere da, å rapportere inn kanskje også litt små ting som du kan også ta bilder med mobiltelefonen din ja. Der og da. Så det jo litt, du nevnte artsoraklet, vi har jo liksom for stadig flere verktøy liksom for, som hjelper folk i å artsbestemme. Og da må vi også passe på at det blir altså like lett å rapportere. Ja. Jeg har lyst til å dvele litt på det med bilder, fordi veldig mange av de funnene som kommer til Artsops, så følger det jo med et bilde. Det bildet kan jo være noe som da kan diskuteres blant andre brukere, eller det kan jo hjelpe en eventuelt ekspert med å verifisere hva det nå egentlig det du fant, og så videre. Og jeg har jo selv forsøkt, og jeg er ikke biolog da, selv om jeg jobber her i Artsbanken, og artsbestemme visse insekt. Og det må jo si det at altså innenfor den enorme pamfletten av vårflua som finnes for eksempel, så er det jo ikke enkelt nødvendigvis å finne ut akkurat hvilken du har sett. Og der kan det også komme ny teknologi, men altså de bildene her er ganske viktige sånn sett. Og så er det noe om brukerrettighetene på de bildene. For vi i Artsdatabanken ønsker jo å tilby en enorm database med både bilder, etter hvert mer video, tekst til samfunnet, det er vår rolle. Men vi kan ikke bare ta et bilde som noen har sendt inn til Artsops helt uten videre. Der er det noen rettigheter. Kan ikke du fort fortelle hva må til for at man skal si at det bildet er tatt, det kan du ikke bruke? Ja, der har vi jo at når du laster opp et bilde, så må du svare på noen spørsmål i forhold til lisensiering av bildet. Skal det være åpent tilgjengelig, eller skal det være åpent med visse vilkår? Men uansett så vil det jo være fotografen som har rettigheten å eie bildet. Men med lisenser så ser vi at vi kommer til å åpne lisens på den, så vil vi kunne bruke bildene i flere sammenhenger, og bildene som kommer inn i Artsops, de brukes også som treningsdata i Artsoraklet, så det her henger jo sammen. Så det er jo spørsmål hvor åpen lisensen ønsker å ha på bildene sine, men det er også en del av det å rapportere at du er nødt til å kunne dokumentere på en del arter og for å få det kallet godkjent da. Så bilder er viktig, men du blir jo spurt om de lisensene du vil sette på bildet, hva du er greid for deg. Ja, nettopp. Så i fremtiden må jeg kunne si da, når dette blir enda mer mobilvennlig, og man kan ha lastet opp bildet, man har tatt mobilen der og da, og så videre, så vil du fortsatt ha muligheten for enten å si, jepp, dette vil jeg sende ut i verden for dem som ønsker å bruke det, eller, nei, vet du hva, her er mitt, og da velge å si at dette er det ikke åpen lisens på. Den valget vil være der fortsatt. Ja, det vil være der. Nå vil jo vi oppfordre til åpen lisens, da, sånn, og generelle grunner, for at vi ønsker jo, og vi ser på at bilder er jo en del av dokumentasjonen. Tidligere så måtte du liksom dokumentere for eksempel en plante med å levere inn et belegg, klemme en flat og tørke den, og så sende den inn til et museum, og gikk inn i magasinene der. Nå ser vi at i dagens verden så er jo bildedokumentasjon liksom det som øker mest, i og med at det er noe som er noe alle har med seg. Så det er en slags, det blir en del sånn dokumentasjonselement også da, så det å, og da må det være, skal vi si, tilgjengelig for både validering og mange andre former som en slags dokumentasjon av funnet. Så det er jo noe vi har fått oppfordret til å ha en del åpent da. Det gjør det lettere for oss å bruke det, og kan vi si, tolke dataen videre. Ja. Til slutt, Aril, nå vet vi at det kommer altså en ny versjon av artsobservasjoner en gang neste år, si det så grovt som det, og som er enda mer, kan jeg si, brukervennlig, kanskje spesielt for dem som er litt mer nybegynner i fasen. Og så jeg i dag at vi har fått inn et spørsmål på Facebook som går på det her med noen, fordi funnene som blir rapportert inn i artsobservasjoner, vil man etter hvert kunne finne igjen i artskart, som er et annet produkt vi har, men ikke alle. Noen funn er skjult for offentligheten, altså ikke søkbare for Værmannsen. Hvorfor det? Ja, vi har det er to grunner til det kan det være. Altså det ene er jo at vi har en gruppe med arter og det vi kaller for funksjoner, altså art og kan vi si, kan observasjonen representere i forhold til arten da? Altså er det en hekkelokalitet? Er det en som bare flyttet forbi? Eller hva er det for noe? Så hvis det er en art og en lokalitetstype da, som vi kaller for sensitiv,
som er, kan være utsatt for for eksempel reirplyndring eller faunakriminalitet, så har Miljødirektoratet laget en slags liste der som definerer den type lokaliteter og arter sammen, som skal være skjermet for åpent innsyn. Mm. Da er det mekanismer hos Miljødirektoratet som vi da er koblet på i datastrømmen, som styrer den type informasjon til dem som trenger den i for eksempel i kommunal arealplanlegging eller skogbruksplanlegging, sånn at det kan bli tatt hensyn til, for det er også en del lokaliteter her som er viktig å ha fokus på i forvaltningen. Mm. Og så kan også brukerne selv, det er jo et åpent system i dag, også legge på skjerming av ulike grunner på, skal vi si, av private årsaker. Mm. Så det er en opsjon der, men jeg vil jo si at kanskje 99% av funnene er åpen, så det er jo et lite unntak det her da. Mm. Men da er det, når spørsmålet som da kom i dag er, kan det virkelig stemme at Artsdatabanken ikke har observasjoner av ulv for eksempel, så er svaret, jo det har vi. Det er bare at det ligger ikke åpent ut for værmannsen, men for dem som trenger det. Ja, ja, det er sånn det fungerer. Ja. Flott, hvis man har flere spørsmål om artsobservasjoner eller nye artsobservasjoner eller hvordan dette fungerer, så send det gjerne inn til oss. Det er postmottak@artsdatabanken.no eller en av våre sosiale medierkanaler, og det er jo mange, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, YouTube, ja, i det hele tatt, alle plasser der vi kan nås. Vi kommer tilbake til artsobs selvfølgelig når vi nærmer oss noen lanseringer her, det blir jo en gang ute i 2023. Frem til da, takk til Arild, og takk til dere.